Ja, Stig. Beste 17. mai-minnet ditt? Nei, det er vel ikke bare ett minne. Vanligvis bruker vi å være på Solhaug på teater til kor 17. mai. Så det har vært en vane til kort år, men i år blir det litt spesielt, da. Det blir jo ikke noe teaterstykke på 17. mai, så da skal jeg sikkert ikke dit til. Det må snart ha vært 15-20 17. mai nå, tror jeg. Så det er vel egentlig det vanlige 17. mai min i hvert fall. Eller hvor skal du være en i år? 17. mai, vet du hvor det blir en? Nei, vi har nok ikke bestemt helt det i familien enda. Da har vi pratet på litt forskjellige ting, men det har ikke tatt noen endelig avgjørelse på hva vi skal for noe enda. Så det tek vi på sparket. Men helt til slutt, Stig, blir det Ford eller Toyota som skal skinne blankt i år? Det blir nok begge deler. Med både en på Ford og en på Toyota i huset, så blir det nok en til kort, tror jeg. Og helt til slutt så vil jeg gratulere alle andre i Østerlidere med 17. mai-dagen. Håpen blir fin, selv om det blir en litt spesiell feiring.